Publikumsundersøkelser heter denne sesjonen her. Og i denne avdelingen av konferansen så skal vi gjøre to ting, basically. Vi skal først presentere en helt fersk medlemsundersøkelse blant NPUs publikumsrettete medlemmer, det vil si de av medlemmene våre som har et publikum, for det er jo ikke alle som har det, der finnes jo mange andre typer organisasjoner enn de som direkte arbeider utøvende med publikum. Men altså en undersøkelse blant de av våre medlemmer som har publikum. Og det vi har undersøkt der, det er hva medlemmene våre vet om publikummet sitt. Hvordan de samler data, og hva de bruker det til, og hva som eventuelt er barrierer for å bruke de dataene som man har. Etterpå så skal vi høre hvordan to av Englands ledende publikumsutviklere arbeider med segmenteringsmodeller. Segmentering er jo en interessant og viktig, en viktig ting å drive med. Vi har introdusert en segmenteringsmodell gjennom Performa-prosjektet, som mange av dere vil ha hørt om, som heter Culture Segments. Og vi har fått mannen bak Culture Segments, Andrew McIntyre, til å komme og snakke om hvordan de bruker den modellen også på kundedatanivå. Men før vi går i gang med det, så har jeg lyst til å si litt mer om publikumsutvikling. Det er jo, som Silje sa i starten, et stort begrep som brukes i mange sammenhenger. Og da det ble introdusert i norsk kulturpolitikk på begynnelsen av 2000-tallet, så var det kulturpolitiske klimaet preget av rød-grønn retorikk. Og det handlet mye om mangfold og sosial inkludering. Mangfold og sosial inkludering var målet, og institusjonene var middelet. Og det var mange av våre medlemmer, og særlig på kunstnerisk side, som reagerte på det som ble oppfattet som en instrumentell kulturpolitikk. Og det var også mange som tok til orde for det at offentlig finansierte institusjoners legitimitet, altså som institusjon, ikke som kunstprodusenter, men som institusjon, ligger i å være formidlings- og debattarenaer, og at publikumsutvikling derfor må være en like viktig del av oppdraget som å produsere og vise kvalitetskunst og kultur. Alle har tilsynelatende i hvert fall vært enige om at kunsten skal være fri og hevdet armlengdes avstand-prinsippet, men det har altså likevel vært forventet at institusjonen som formidlingsarena skal være åpen og inkluderende. Etter at de borgerlige overtok, så kan det se ut som om publikumsutviklingsbegrepet har fått et litt annet innhold. Etter 2014 er det ingen institusjoner, så vidt jeg vet, som har rapportert på publikumsmangfoldet i salen. Det betyr ikke at man har sluttet å arbeide med det, men det forventes ikke lenger, man rapporterer ikke lenger på det. Derimot så oppfordres man i dag i tildelingsbrevene til å gjøre publikumsundersøkelser og drive med publikumsutvikling. Og det må jeg da, det tolker jeg slik at departementet forventer at man også ikke bare gjør undersøkelser, men at man tar i bruk undersøkelsene til å gjennomføre publikumsutviklingsprosjekter. Og det er jo hyggelig for NPU, siden det er det vi driver med. I vårt felt er det mange som ser rødt når de hører blå argumenter. Og noen forbinder NPU med blå retorikk og tenker at denne fokuseringen på publikumsundersøkelser og datafangst faktisk representerer en ukultur. Og at NPU sånn sett står for en sniknæringslivifisering av kunstfeltet. Jeg vil derfor benytte anledningen, siden jeg nå har denne talerstolen, og vi strømmer så det hele til alle dere som valgte å ikke komme, som kanskje ser på oss nå, eller som strømmer, eller som ser på dette senere. Vi kommer til å legge det ut, så det går an å faktisk se hele konferansen på nytt og på nytt og på nytt, for de som vil det. Så vil jeg gjerne benytte anledningen til å slå fast hva som er NPU sitt verdigrunnlag. Vår visjon er en sterk sektor med et stort, mangfoldig og engasjert publikum. Vår misjon går ut på å spre kunnskap om publikums forventninger og behov til aktører som ønsker, altså de må jo ønske det da selv, å utvikle sine relasjoner til eksisterende og potensielt publikum uten å markedstilpasse innholdet.
Med mindre de ønsker å markedstilpasse innholdet. Det jo som kjent helt opp til hver enkelt kunstnerisk leder. Noen gjør det, og noen gjør det i mindre grad. Vårt mål at den utforskende og utfordrende kulturen skal engasjere flere. Vi tror at det handler om relasjonsbygging og nedbygging av fordommer blant publikum, om at institusjonene mer konservative enn det de faktisk Vi må bli bedre på å kommunisere verdien av kunst- og kulturopplevelsen til de som tror det ikke vil interessere dem. Og en av de viktige tingene som Morris Hargreaves og McIntyres analyser av kulturpublikum har brakt, i hvert fall til meg, det innsikten i det at når man ikke har vært på teater og på konserter og på, i kunstmuseene og galleriene, så kjenner man ofte heller ikke de emosjonelle, det emosjonelle kicket rett og slett ved kunstopplevelsen. Man forestiller seg ofte at det basically en sosial event for noen spesielle folk, og at det kanskje har en intellektuell, altså det en læring der, men denne der forventningen om at det faktisk et kick, den ikke til stede. Så, så lenge den forventningen ikke der, så det faktisk en av hovedbarrierene. Vi tror det viktig at institusjonene tar denne utfordringen på største alvor for at den høye graden av offentlig finansiering skal bestå. Offentlig finansiering ikke en gudegitt gave, men et resultat av politisk vilje. I forbindelse med Performa-prosjektet har NPU da testet denne britiske segmenteringsmodellen, som i ferd med å etablere et nytt språk om publikum i kulturfeltet internasjonalt. Og som jeg sa, Andrew McIntyre han her og kommer på scenen om en liten stund. Katie Raines har jobbet med publikumsutvikling i UK siden 80-tallet, og har jobbet mye med dere i USUS. Så dere kjenner henne godt. Hun har en litt annen approach enn Andrew. Hun er opptatt av å lage gode oppfølgingssystemer for å ta vare på og utvikle relasjon til eksisterende kunder, mens Culture Segments-modellen også veldig god i forhold til å mappe og se hvilke ulike typer kulturbrukere som befinner seg i befolkningen i den regionen man opererer i. Da vi startet i 2010, handlet det om holdningsskapende arbeid. Og vi opplever nå med den medlemsundersøkelsen vi har gjort at holdningene på plass, i hvert fall sier dere, 90% av dere, eller altså, for å være helt konkret, av 73 respondenter som har sittet i en halvtime eller sånn og svart, så det 70 som sier at de setter publikum i sentrum for virksomheten. Og da lurer jeg på hvordan det henger sammen med at veldig få av dere faktisk, altså jeg opererer med et tall på 9%, det kan være at det ikke stemmer helt, men veldig få samler kundedata regelmessig, i hvert fall bruker det i veldig liten grad. For meg henger de tingene ikke på greip. Jeg veldig interessert i nå i denne sesjonen å få høre fra dere at dere deltakerne på hva dette betyr og hvordan vi skal forstå det. Og for å sette det litt på spissen så kunne man jo si, styres Kultur-Norge på ren intuisjon da? Driver dere bare med one night stands? Er det bare om å gjøre for de inn i lokalet og så spiller ingen, altså hvor ble de av? Det dere som har svart, grip mikrofonene når dere har anledningen. Og ellers god fornøyelse. Vær så god, Emma og Kristin. Ja. Hei, jeg heter Emma. Jeg forsker på Agderforskning til vanlig. Jeg også stipendiat. Jeg jobber med særlig problemstillinger rundt publikumsutvikling, men jeg har også faktisk i det senere tiden blitt mer og mer interessert i litt andre tradisjonelle markedsføringsverktøy som CRM, som et verktøy til publikumsutvikling. Men jeg også prosjektleder for flere CRM-prosjekter og publikumsutviklingsprosjekter for blant annet Arena USUS, og en annen klynge som heter Arena Magica, som i Fredrikstad. Så jeg har etter hvert begynt å bli ganske godt kjent med veldig mange ulike organisasjoner og virksomheter rundt i kultur- og opplevelsesverden. Men det jo særlig kultur- og scenekunst jeg har jobbet mest med. Så i dag så tenkte jeg skulle rett og slett presentere en survey som jeg har blitt bedt om å foreta på vegne av Norsk Publikumsutvikling og deres medlemmer. Så den jo helt fersk. De siste tallene dukket vel opp nå i september, midten av september, så dette her rykende ferske tall.
Og hele bakgrunnen for surveyen var vel hovedsakelig for å prøve å få et innblikk i nåværende situasjon blant medlemmene i Norsk publikumsutvikling i forhold til deres relasjon og forhold til publikum, den holdningen man har til publikum i deres arbeid, men også hvordan man faktisk benytter seg av informasjon av data. Hvilke utfordringer og muligheter finnes det i forhold til dette å jobbe med data og publikum? Så hovedtemaene for surveyen er jo som sagt da, holdningene og forhold, dagens situasjon for datainnsamling og kunnskap om publikum, og hva er det denne dataen faktisk brukes til i det hele tatt. Bare et kjapt overblikk. Vi har, Ingrid fortalt meg, det er 148 medlemmer i dag i Norsk publikumsutvikling. Men det er ganske mange ulike typer medlemmer. Det er en del kommuner, det er en del nettverk. Så da vi har tatt vekk en del av de, og det er på en måte definert de som er direkte publikumsrettet medlemmer, eller de som jobber direkte med publikum, så har vi kommet til 100 medlemmer. Vi har fått inn 73 respondenter, vi har fått litt flere, men det er ikke alle som er like fullstendige, men vi har 73 fullstendige svar som vi kan bruke til noe. Det vil da si at vi har faktisk fått ganske mange, vi har et høy svarprosent her. Veldig bra, det er fantastisk godt datamateriale. Nå kan vi faktisk si noen ting med en viss sikkerhet her i dag. Så det er veldig spennende, og jeg vet at Ingrid var veldig glad for det også. Bare sånn for å si litt om medlemmene i Norsk publikumsutvikling. Sånn sett utenifra, når jeg har jobbet en del med litt andre klynger, som for eksempel Arena Usus, så er jo dere i Norsk publikumsutvikling faktisk ganske, dere er relativt like. Og jeg skjønner at det føles kanskje ikke helt komfortabelt å bli sett på som like, for dere har veldig ulike hverdager, det er jeg ganske sikker på. Men det er, de fleste er faktisk enten helt offentlige, eller en stiftelse eller AS eid av offentlige, eller med høye grad av offentlig finansiering og statlige midler. Så 62 medlemmer får faktisk 50% eller mer av sine totalinntekter for offentlige bevilgninger. Og 49 av dere får faktisk hele 75% finansiert av offentlige midler. Så det er ganske høy grad av offentlige bevilgninger her, og det er fordeler, og det er ulempe med det. På en måte så tenker jeg at det gir en ganske sånn stabil, i hvert fall sånn, det ser i hvert fall veldig stabilt ut på utsiden. Men jeg vil også tro at det kanskje også kommer med en del ansvar, ikke sant? Det er andre målindikatorer, det er andre ting man på en måte må ta hensyn til når man har en så høy grad av offentlig finansiering. Men dere er også ganske mange årsverk, eller dere, en del av dere som har faktisk over 100 årsverk, ni sammen av dere har over 100 årsverk, så det er noen av dere som er ekstremt store. Men de aller fleste er jo relativt små, så de aller fleste de ligger mellom, altså under 50 årsverk, som er for så vidt egentlig ganske mange det også. Men ikke sant, her har vi faktisk en ganske stor bredde og en stor variasjon av hvor mange mennesker og ressurser man har tilgjengelig i hver sin organisasjon. Så bare sånn for å prøve å få en slags overblikk om, ja, men hvor plasserer dere publikum i arbeidet deres i dag? Så vi har spurt dere en rekke spørsmål og bedt dere gi tilbakemelding på hvordan dere rangerer disse ulike spørsmålene. Og i stor grad så er dere faktisk ganske enige om det meste, i hvert fall når det gjelder publikum. Men det er noen ting som skiller seg ut ganske kraftig, og det ene er, hva er dere mest enige om? Og det er jo ingen tvil at dere ønsker å være relevante for flest mulig publikumsgrupper. Flest mulig. Og dere har, det er ingen tvil om at dere ønsker at, eller at dere plasserer, dere mener selv, at publikum er i fokus i virksomheten deres. Det er også et ønske om større mangfold blant publikum. Men samtidig så er man også enig om at, man trenger, altså at kunnskap er viktig. Men vi trenger faktisk også vite enda mer om vårt potensielle publikum. Det er det potensielle publikummet som er interessant her. Så egentlig så virker det jo sånn i første øyekast, ikke sant? Dere ønsker å være noe for alle. Men hvis det, og gjerne og mangfold er viktig, men hvis dere skulle være helt konkrete, eller spise det enda mer, så er det det potensielle publikummet dere har mest fokus på. Hva er dere mindre enige om? Og nå sier jeg ikke at dere er fullstendig uenige, dere spriker i alle retninger her, men her er det litt mindre tydelig at dere faktisk er, at dere har en enstemme her. Og dere er faktisk mest uenige om at, dette med kompetanse.
Det en del av dere som mener at dere har, vi mangler den kompetansen til å jobbe strategisk med publikum, men det en del som ikke enige. Og vi vet også dette her med fokus på eksisterende publikum. Det igjen en del av dere som gjerne ønsker å fokusere på eksisterende publikum, både eksisterende og potensielle, men her spriker det også litt mer. Så, men jeg synes det jo overveldende en enighet at publikum i fokus hos dere. Men det jo klart, det vet ikke om dere husker på den forrige foilen, det jo en del som, det jo noen som ikke enige i det. Så det litt grann sprik der også. Så var det jo snakk om, hvor det dere henter data? Hva slags datakilde har dere? Hvor henter dere informasjonen publikum fra? Hva tilgjengelig? Og nå jobber jo jeg ganske mye med blant annet billettsalg og billettsystemet som en måte å hente inn data på. Så tenkte vi skulle først fokusere på det. Og i og med at 62 av dere, de aller fleste av dere, selger jo tross alt billetter. Eller formidler billetter på en eller annen måte. Og det mange av det. På bare de 62 vi har kartlagt her, så det over 2,6 millioner billetter som distribueres til sammen. Og ikke alle solgte billetter, og for alle er det ikke at man har 2,6 millioner individuelle personer her. Men dette her er individuelle, altså dette billetter. Det en vanvittig mengde med data tilgjengelig, egentlig. Så det mye potensielt data å hente her. Og mange har faktisk tilgang til den dataen her. Når vi spør dem, men har dere tilgang? Vet dere at dere har tilgang til den dataen her? Ja, 75%, 42 av dere mener ja, 14 har ikke tilgang. Og det en del av dere som ikke vet helt om dere har det. Nå vil jeg bare si at det en stor forskjell på det å ha tilgang til dataen, og faktisk det å bruke den, og samle den, og ha den på ett sted. Så vi har spurt om dere har tilgang til den. Så her det jo en mulighet for å samle inn ganske mye. Og det dere samler inn mest jo faktisk hva slags type billett, prisklassen. Var det en festivalpass? Var det en dagspass? Var det honnørbillett? Var det en studentbillett? Var det den kulturelle skolesekken? Den type ting. Det har dere mest oversikt over. Dette med kontaktinformasjon som e-postet, det en del som samler på det, ja. Men det ikke så utbredt som man skulle ha trodd. Og dette her med å eie dataen og ha den bevisste forholdet til hvem det som faktisk har dataen, hvem det som får lov til å formidle den eller ha den, det det også en del varierende praksis på. Og jeg tror det absolutt et poeng her å prøve å bevisstgjøre litt grann i forhold til dette her med hvor viktig billettsalget faktisk kan være en kilde til data, og det å få opp mengden av data i forhold til sitt publikum. Av hyppighet, ikke minst. Hvem det som besøker oss om igjen? Og så tror jeg dette her med den varierende praksisen, altså ikke sant, hvis du turnerende virksomhet, så har du kontroll og du har dataen hjemme, når du viser hjemme, når du i ditt eget hus. Men når du turnerer og i et annet hus, så har man ikke tilgang til dataen. Så det ganske mye hull i denne kilden her, eller dette materialet her. Så jeg tror dette her handler veldig mye om bevisstgjøring, viktigst. En annen datakilde markedsanalyse, helt tradisjonelle markedsanalyse, og her det mindre benyttet. Og faktisk vil jeg si at det er noen som gjør litt, men de færreste har noen som helst rutine på dette. Og det faktisk kanskje det mest benyttet verktøyet man bruker, jo dette her med å ha meet the artists, altså sette seg ned, invitere publikum inn etter en forestilling for eksempel. Så det å ha den kvalitative dataen, den faktisk tilgjengelig. Den bruker dere litt på denne måten her. Men igjen, det ganske mange som ikke gjør det i det hele tatt. Så surveys, publikumsundersøkelse. Og her vet jeg at det en del behov og mange som spør om hjelp til å ha retningslinjer. Hvordan skal vi foreta det? Hvordan skal vi få mest mulig nytte av sånne surveys. Så derfor tenkte jeg at dette var interessant å på en måte få på plass her i denne forsamlingen her nå. Altså, hva gjør dere i forhold til publikumsundersøkelse i dag? Og 20 av dere faktisk gjør rutinemessig undersøkelse, og 12 stykker av disse 73 faktisk så gode at de gjør surveys flere ganger i året. Så det noen som faktisk veldig gode.
og som benytter seg av dette her ganske mye. Men det veldig mange som enda ikke har gjort det. Og hovedårsaken for hvorfor man gjerne foretar disse undersøkelsene jo først og fremst for å få et bilde av hvem publikum og hvorfor publikummet besøker dere, altså motivet for besøket, og hva slags opplevelse publikum har hatt, en slags evaluering. Man vil vite hvordan har du hatt det her i dag. Og de som oppgir at de har faktisk gjort disse undersøkelsene, sier jo det er kjempenyttig. Vi får vite masse. Vi får kunnskap i stedet for å synse. Men problemet at det ekstremt tidkrevende. Og ofte så får du veldig, veldig mye data, ikke minst. Man får vite alt fra hvorfor man ikke kom til hvem man kom sammen med, til hvor man bodde henne til. Altså man får en kjempestor mengde med data som kvalitativt, men så vet man ikke helt hva man skal gjøre for noe med det. Så det mangler en slags broovergang der da, fra det å gjøre disse undersøkelsene til det faktisk gjøre noe med det, gjøre det til noe fruktbart. Og så synes jeg dette her var egentlig ganske interessant. Vi spurte oss i forhold til datakilde og innhenting av data fra sosiale medier, og det faktisk mer benyttere av dere enn kanskje de mer tradisjonelle markedsverktøyene. Og det ingen tvil at Facebook det som begynner nå å seile opp som en av de kildene til dette med å vite noe om publikummet sitt. Men nettsider for så vidt også ganske viktig. Men Facebook var absolutt den som kom frem her først. Så det dette her. Da vet vi at det en viss mengde data som samles inn. Det på flere arenaer. Vi har både kvantitativ data tilgjengelig, vi har kvalitativ data tilgjengelig. Men så jo spørsmålet. Når vi har dette tilgjengelig, hva gjør vi med det? Og dette her med dette med å faktisk bruke den dataen til for eksempel å utvikle formidlingsaktiviteter, eller til og med også utvikle program. Hvor mye tar man i bruk disse verktøyene og har en dialog med publikum når man har disse aktivitetene i minnet? Og det i veldig lite grad direkte kontakt eller direkte publikumsinvolvering når man begynner å tenke på særlig formidlingsaktivitet og programmering. Men det som kanskje det som benytter seg mest av hva som har blitt kjøpt tidligere, hva det som har vært populært tidligere. Og da det ikke sånn på individnivå at man går og ser på hvem av mine kunder har kjøpt så mye av dette programmet eller disse billettene her. Man ser på hva det var som solgte mest i en sånn stor bolk. Og så tenker man at det på en måte en måte å... altså det det man på en måte baserer noe av sin programmering på. Og dere ser jo hvor lite det. Det jo ikke sånn at det i noe grad, men det overhovedet ikke noe som dere bruker hele tiden. Så vi viser at programutvikling skjer for det meste uten direkte input fra publikum. Selv om det selvfølgelig noe påvirkning der. Skal vi se... Han satte fast seg. Der. Så hva benyttes publikumsdataen til? Jo, vi har spurt, nå har dere har tilgjengelig data. Vi vet at kanskje ikke det like mye innsamling som vi hadde håpet å se. Jeg vet ikke, det er noe, men det er ikke så mye. Men samtidig, hva det man bruker det til? Har man en konkret fokus til hva det man samler dataen til? Og det jo faktisk de færreste som har tatt i bruk på denne måten her, altså at man har ikke begynt å segmentere, og trendanalyse og prisanalyse nesten ikke brukt i det hele tatt. Det noen som bruker det. Det noen som har en viss forståelse for det, og har tatt i bruk, men ikke så mange. Og jeg tror når vi spør dere som har brukt det, hva det som fungerer best av disse ulike markedsverktøyene, og når dere skal benytte dere av den informasjonen, hva det som fungerer best? Og da det denne her kombinasjonen. Det ikke bare én ting man gjør, det ikke bare én segmenteringsmodell, eller en fokusgruppe, eller en survey man baserer seg på. Det en kombinasjon, og det gjerne med sosiale mediestatistikk, segmentering og prisanalyse, som kanskje de som seiler opp som de mest benyttede verktøyene. Men det mange, nå hadde dere mulighet til å kommentere litt, og jeg vil gjerne nevne at det var veldig mange som nevnte mange ganger at men det jo omdømmet vårt, det produktet vårt, så lenge det bra, så lenge kunsten bra, altså programmet vårt kunst, og det med å stå på egne bein, at det på en måte det viktigste, det det verktøyet dere på en måte
lener dere på. Og det er jo absolutt et viktig verktøy å ha med her, tenker jeg. At det er det som er produktet vi egentlig snakker om. Så veldig sånn kort til slutt da. Hvorfor? Nå er det jo ikke så mange som bruker disse verktøyene, og det er ikke så mange som tar i bruk den dataen som er tilgjengelig. Så da er jo spørsmålet, hvorfor gjør man ikke det? Hva er hindringene til det? Og det er jo ganske mange grunner til det. Vi har jo listet opp noen, og vi hadde også mulighet til